takk. Jeg må benytte anledningen først til å reklamere for nye nettsider til Nakmi som kom ut I dag. Fikk streng beskjed. Så gå inn på nakmi.no og lære litt mer om hva vi driver med. Så jeg da forsker med bakgrunn I psykologi, har en master I psykologi, og jobber for tiden med et forebyggingsprosjekt som har som mål ved å gi grunnleggende og tilpasset psykisk helseinformasjon til elever I mottaksklasser rundt om I Norge. Kan være med på å senke terskelen og alminneliggjøre psykisk helse, slik at de mye tidligere oppsøker hjelp. Forskningen viser jo at innvandrere kommer senere til behandling, og når de kommer oftere I akutt, sjeldent I akutt, sorry, men det mye mer alvorlig når de først kommer til behandling. Med andre ord, de kommer alt for sent. Og da spørsmålet, hvem har pådriveransvaret for å kunne tilrettelegge informasjonen og gi ut den informasjonen om helsetilbud, rettigheter, men også det psykiske helsevernet og helsetjenestene? Jeg skal begynne. Ja, vil du begynne der, eller? Nei, altså... Det jo, altså det første som jeg tror det viktig å tenke på jo, altså du snakker om å tilrettelegge informasjon til ungdom, og det synes jeg veldig viktig, for da man innenfor skoleverk, man innenfor et sted hvor man kan ha samarbeid med også helse, skolehelsetjenesten, sånn at jeg synes jo den type tiltak er strålende og bør bare styrkes. Og jeg nevnte I sted dette med psykoedukasjon, som er informasjon om helse og helsereaksjoner, som jo også kan tilrettelegges, og det gjøres jo, altså NOAS I gang med det, og mange forskjellige organisasjoner, kanskje ikke akkurat om helse, men andre rettigheter, men dette med å styrke informasjon til mennesker allerede på asylmottak, ser jeg på som viktig. Men der må vi også ta høyde for på manglende tilgang, altså hvor vanskelig det kan være å komme igjennom med den type informasjon til personer som har tusen ting å tenke på. Og jeg mener, vi vet jo selv, hvis vi løper til trikken, og det forferdelig viktig å rekke trikken, hva får vi med oss av informasjon hvis noen løper ved siden og prøver å fortelle oss at det bedre for helsa vår å ta trikken etterpå? Altså, et eller annet sånn. Vi ikke der, vi tar det ikke imot. Og så derfor jo det å gjøre ting, og NACMI må jo være I en fantastisk posisjon til å utvikle informasjonsmateriell. Men så vil jeg si noe som jeg synes trøblete, og det kommunikasjonen mellom de ulike instansene. Og jeg tror det veldig tidlig på et tidlig tidspunkt å få tillit og få tillatelse fra det nyankomne til at informasjon også føres videre. For mange opplever at de kommer og må fortelle historien sin og fortelle alt på nytt hver eneste videre gang, og det også vanskelig. Og da gir man litt opp. Og det mange som har kommet til helsepersonell og sagt at nå har jeg gitt opp, for mange har spurt om igjen. Det ikke som, og alle sier, ja, det tar vi neste mottak, det tar vi ordinært mottak. Og det må det gjøres noe med, det har vi skrevet om, apropos reklame, I en rapport for noen del år tilbake, om sårbare asylsøkere. Men det må styrkes. Kommunikasjonen I systemet må styrkes. Kan jeg bare, vet ikke om det svarer på ditt spørsmål akkurat, men det I nabolaget I alle fall, fordi det sier Førde, denne kloke sykepleieren på Nordvestlandet, som har holdt på I 20 år. Hun også jo for selvfølgelig profesjonell, altså bedre profesjonell, både kartlegging og oppfølging av de som særlig trenger det. Men det hun gjør veldig fint, synes jeg, gjennom sitt forsøks- og utviklingsarbeid som man har gjort sammen med skole, sammen med frivillige foreninger, sammen med helsestasjon, sammen med asylmottakene. Der hun sier tre sånne grunnstoffer må alle som møter disse sårbare farsone menneskene ha med seg I møte. Og det ene kanskje aller viktigst, sier hun, det å ville dem vel. Altså rett og slett bry seg om medmenneskelighet, kan du si. Se på dem, ta på dem, vise dem at jeg bryr meg, vil deg vel. Det andre, sier hun, som like viktig kanskje, det å dele makt. Altså anerkjenne den andres ekspertise på seg selv, hadde jeg mer sagt. Ikke være en overkommando. Og det tredje hun sier, som vil bety mye for deres tillit og inngang til
Norge og deres psykiske helse, det å være ærlig. Også om det ubehagelige. Også om det vi ikke kan hjelpe med. Også om at de kanskje ikke kommer til å få bli værende i Norge. Altså, men altså, de tre ville vel dele makt og være ærlige. En ting som jeg, for du spør jo om å tilrettelegge, altså tilrettelegge informasjon om psykisk helse til unge flyktninger. Og det, jeg selvfølgelig enig at man skal tilrettelegge, det de kommer fra et annet sted, det spesielle behov og sånne ting, men det som slår meg, og det var jeg inne på i innledningen her også, de unge flyktningene som jeg har møtt, da, for eksempel fra Syria, det som kjennetegner dem er at de er... ganske kule unge som folk herfra egentlig. Altså de har samme klesstilen, samme musikksmaken. Og det er ikke sånn at de kommer fra et veldig, veldig fremmed sted, selv om de har da en veldig spesiell situasjon. Det har de, og det må man ta hensyn til. Men man må også huske at de er egentlig ganske like ungdommer her i Norge også. Så det synes jeg viktig å ha med seg. Helt enig i det siste punktet der. Jeg tenker... der utfordringen kanskje er ekstra sårbar, er når den dobbelt utfordringen kommer opp. Det er at de er mest utsatt, noen av dem, og noen kommer fra land eller områder med helt eller delvis manglende psykisk helsesystem, eller helseforståelse. Og det vil ikke nødvendigvis gjelde alle syrere, men det blir flyktninger fra andre land som har en annen forståelse av psykisk helse. Hvordan skal helsepersonell tilrettelegge informasjonen de gir, men også gjøre seg selv forstått? Og hvordan sikrer de, altså helsepersonell, at pasienten har forstått det som har blitt sagt? Og hvem sitt ansvar er det? Er det innvandreren selv å kunne det? Eller er det helsepersonellets ansvar å sikre at det blir forstått? Det er et retorisk spørsmål, da. Jeg tror du svarer på det selv. Det er klart det er ansvar på begge, men vi som helsepersonell har jo helt klart et ansvar som helsepersonell. Når jeg har en pasient foran meg, uansett hvem det er, om det er en eldre norsk dame eller en ung flyktning eller hvem det er, så kjenner jeg på at jeg må sørge for at hun forstår det jeg vil at hun skal gjøre. Jeg gjør en ekstra anstrengelse og bruker litt ekstra tid. Så det er klart, som helsepersonell så har man jo et ansvar, og det er også i min interesse at pasienten forstår det jeg prøver å formidle, for jeg vil jo oppnå en forandring hos pasienten. Og så er det selvfølgelig den som kommer har jo også et ansvar for egen helse, men det opplever jeg at de aller høyeste grad tar på alvor. Kan bare få spørre, bare av nysgjerrighet, for jeg vet ikke noe om det, men jeg hørte i radioen i dag, så var det en slags minnemarkering av et ras. Det var ikke Vassdalen, men det var et annet stort ras som har gått i Norge, i Lofoten, tror jeg, eller... Og noen små bygder, og hvor det plutselig kom et stort ras, og det var 12 eller 20 eller noe som ble drept, og husene gikk på fjorden, og fiskerne var ute på havet og kom hjem, og der var ingenting, liksom, barn og mødre. Og så var det intervju med en som var 8 år da dette skjedde, og han sa, vi fikk ingen hjelp. Det var ingen som spurte hvordan vi hadde det, det var ingen som kom og tilbe noe, men vi hjalp hverandre. Ja, vi var sammen. Ikke sant? Det er det jeg er litt nysgjerrig på, fordi apropos ekspert på seg selv og sin egen historie, er det noe dere bruker i mottaken, altså en slags gruppe, altså selvdrevet gruppeterapi eller bearbeiding? Jeg tenker det du kommer frem til er å bruke medvirkning. Hvordan kan vi forsikre oss om at de involveres mye tidligere i prosessen og tiltakene som vi tilbyr, hvordan kan de involveres? Ja, og hjelpe hverandre. Ja, men jeg tenker da, med prosjektet vårt hvertfall, så er målet å utvikle en undervisningsmodell om psykisk helse til nyankomne elever. Det er da hovedet. Men vi tenker å starte med fokusgrupper i hver av de byene, der ungdommen selv tar opp temaer om psykisk helse. Hva er det de ønsker å vite mer informasjon om? Hva er det de snakker i seg selv mellom? For å kunne lage det undervisningsmodellen. Det er ikke noe vi skal komme med, altså, skal de vurdere. Det er noe som skal forhåpentligvis lages i samarbeid med ungdommen.
Men de erfaringer man har hatt rundt omkring på grupper og gruppeaktiviteter har jo vært veldig gode, fordi at for, altså, et annet med hvor slutter liv og begynner psykisk helse, eller omvendt, altså, og hvor slutter kroppen og begynner sjela, jeg vet det ikke. Og jeg synes jeg har holdt på med disse spørsmålene ganske mange år. Og jeg bare sånn for moros skyld, vi tenker ofte at flyktninger somatiserer så veldig mye, og jeg tenker en norsk nordmann, og du spør, hvor sitter angsten? Hva sier du? Her! Så vi er jo heldigvis ganske kroppslige vi også. Sånn at poenget mitt med å si dette er at det å få folk til å være litt sammen og snakke om de erfaringene de har, ikke nødvendigvis kalle det psykisk helse eller sykdom, eller lidelse. Rett og slett er snakk om erfaringer, og det er snakk om en omstillingsprosess som er helt annerledes, og det går til og med en kollega av Sol og meg som jobbet med for eksempel kvinnegrupper fra Bosnia i sin tid, se dem i aktivitet, i bevegelse og snakke om alle disse rare nye situasjoner de var oppe i. Til og med kunne få frem litt humor og ressurser på mestring. For tenk hva folk har mestret den dagen når de faktisk kommer hit, til tross for alt det de har vært gjennom. Og for oss blir det jo et kjempeviktig poeng som helsearbeidere. Ja, selvsagt, se lidelsen og smerten og det som må gjøres på den fronten. Men du hjelper meg, vi må se på overlevelse og mestring og ressurser. Og hvis de til og med da kan dele hverandres erfaringer og jobbe litt sammen med det, så er det mye bedre enn en katalog over PTSD-symptomer, for eksempel. Jeg tror også det er et veldig viktig, jeg er veldig enig, et veldig viktig poeng. Altså, ungdommer liker ikke snelt å snakke om angst, depresjon, bipolar lidelse, schizoaffektiv lidelse. Altså, se på det andre siden av det, snakk om lykke, glede, velvære, det å trives, glede, den type ting, jeg tror det er et viktigere fokus for unge mennesker. Hun skriver Siv Førde, og der jeg er reklambyrå for Siv Førde. Men altså, hun motiverer boken sin slik, citat, slik er boken ment som en hyllest til barns uendelige kapasitet til å reise seg igjen og enda til blomstre, selv etter forferdelige opplevelser. Er ikke det fint? Det var fint. Tusen takk. Takk skal du ha.